å vite hvem vinneren for årets danseartist så vi nesten nødt til å se på de nominerte. Som dere hørte her, så var det veldig mye forskjellig musikk som representert inn under samme kategori dance. I juryen for denne vanskelige kategorien så satt Anne Halvorsen, Stig Jakobsen, Anne-Karine Dybdahl og Øyvind Årli. Og sammen ble de enige om at, nå tenker jeg dere spente, Bel Canto! Ta vare på den nå. Skal vi se. Kom hit. Vil du ha den, eller? Nei. Kom. Her sånn. Der. Ja, det var takketalen. Vi vil gjerne takke Per-Erik Johansen. Det er Warner Norge, Ulf Holand, crewet våres. Hvem andre, Nils? Ja, i og med at det er dance, så kan vi også kanskje må vi også berømme dem som har remixet låtene våre. Å oh, ja. Master at Work, Ben Chapman og Jan Bang, Espen Berg, norske folk. Ja. Ja. Så vil vi takke familien våre, kjærestene våre, barna våre og vennene våre. Tusen takk. Men det er en ting som er veldig snådig, og det er at vi synger jo så fabelaktig dyktig på engelsk. Jeg må gi meg enda over det. Og i kategorien for beste gruppe, så synger samtlige tre grupper perfekt engelsk, og det er disse. Kategorien for beste gruppe har følgende jury sittet. Stein Dag Jensen, Torbjørn Harr, Helle Høynes, Ranni Misfjord og Arvid Esperø. Og valget har falt på Bel Canto!
Gratulerer. Så her også. Nå til gutta, synes jeg. Ja, det synes jeg. Ikke dere enige? Okay. Ja. Okay. Okay. Samme remsa med takketale. Denne gangen vil vi også takke publikum som har kjøpt plata og som har kommet på konsertene. Tusen takk. Gratulerer.